Jeg hører min terapeut puste inn og ut. Et slags sukk. Hvis noen av disse delene blir ignorert, så det akkurat noen liv. Jeg har I lengre tid irritert meg over håndskriften din. Og den vanskelige relasjonen jeg har til henne. Ingen ny slutt? Ingen ny slutt, og heller ingen ny begynnelse.